årets hedersprisvinner oppdaget jeg gjennom pappa. Pappa hørte på det nesten hver dag. Jeg har vel stjelt et par CD-er av han opp under årene når det var tid for å gå ut på fest. Ja, det å få oppleve gruppa her, det var helt fantastisk. De var rett bak meg her, under en plass vi kaller Skalktaket. Det er mange som vil ha tak i dem, og det at de kom her, det betydde masse for folk her. De var og spilte i Steinkjer. Det var mye folk og god stemning og dansing. Og det var der vi treftes første gang. I 2004 så møtte jeg han som etter hvert ble mannen min. Og allerede før vi ble kjærester, når han begynte å sjekke meg opp, så ble den ene låta til dette bandet en låt som betydde veldig mye for oss. Jeg banker på den eneste døra. Jeg jobbet en årrekke i Hæren, i Ingeniørkompaniet, og sammen med dem som reiste jeg til Afghanistan. På den tida så var første ungen vår bare noen år, og jeg savnet jo både han og Mari ganske mye, ganske ofte. Og det å bli tatt med hjem da, så fort som jeg blir, av musikken til dem her. Og vi savnet deg også, må jeg bare si. Så vi måtte bare holde oss opptatt og glede oss til du kom hjem. Kunne vi høre på den musikken i hele dag. Ja. Mannen min fikk etter hvert en diagnose på Alzheimer, og ble jo dårligere og dårligere. Men den ene låta, når vi satte på den for han, eller pleierne satte på den for han, så kom det et smil. Bestandig så kom det et smil. Reiug og klar, står og venter på svar. Den låta har jo vært liksom våres låt helt siden vi møttes i 2006. Så det å bruke den som frieri, det var jo et sjakktrekk, da. Det passet perfekt, liksom, med de ordene. For det sa jo akkurat det jeg følte, og da var det egentlig bare å fremføre det, da. Så hadde de gjort jobben. Og så da danset de. Da betyr det noe, da. I fare for å høres klisjé ut, så vil jeg jo si at denne musikken er selve livet. Den følger deg i alle situasjoner, og en bit av hverdagen. Den utgangen som Gøran fikk, tror jeg var den mest perfekte måten å få lov til å ta farvel med livet på. Jeg jagde ut alle pleierne fra rommet hans, og jeg slokka lyset, tente et lite nattbordlys. Og jeg satt opp vinduet, og så la jeg meg ved siden av han i senga, og holdt rundt den og sa at du skal få gå når du er klar for det. Og så satte jeg på låta vår. Og når de siste tonene fra låta døde ut, så tok han sitt siste åndedrag. Og det rant én tåre ned fra øyekroken. Så var det slutt. Som ikke har skjønt det nå. Årets hederspris går til Hellbillies!
Wow! Tusen hjertelig takk. Dette var veldig uventet og fantastisk hyggelig. Jeg er særdeles glad for at det plutselig dukket opp to gutter her som ikke visste hva er her, men dette er altså Arne Sandum, Arne Morslåten, som var med og startet bandet, og som spilte med oss sammen i nesten 25 år. Det er jo også noen andre som vi må takke i forbindelse med dette, for spesielt Kjell Ove Torkelsen, som gjør konsertene våre. Erle Strøm på Hes. Espen Skau på Stageway. Og det er sikkert mange flere også. Kanskje du skal overta litt her? Vi fikk for første pris i 1994. Det er lenge siden. Du kan kanskje begynne å kalle det for en karriere. Men det er like stas i dag. Så tusen takk. Men jeg har lyst til å si, at det er... Altså, det er flere ting som skal komme fra bandet. Vi er ikke ferdige enda, men jeg skal ut og turnere i sommer. Og jeg skal love å komme mer musikk senere. Tusen.